Ok. Vi tar ikke mot den selv der nå. Velkommen til PM The Clips. Vi er på Big Steak, nei, hva heter det? Steak, Big Texan Motel, hva det heter. Og her er da our chill out zone, så vi kommer inn i master bedroom. Vi har fin utsikt. Ja, vi har jo da Big Texan Steak Range. Og der serverer de da 2 kilos biff, om man ønsker det, men mindre for de som... 2 kilosen må du spise av, hvis ikke så må du betale for den, og hvis du klarer det på en time, så får du den gratis. Vi prøvde ikke på det. Og her er da 2 queen size beds, som vi kan bolter oss i. I natt. Veldig fine puter da, det må vi få med. Litt sånn Texas-style, treseng og skikkelig saker. Nå er vi i Texas. Vi har her et kontorbord med en Texas-style kontorstol. Og vi har en fjernkontroll som tilhører den TV-en. Som nå viser en baseballkamp av det slag. Her har vi da Kenbo-kjøleskap fra Black & Decker, faktisk, som har plass til masse drikke og mat og det man ønsker, med blått lys til og med. Fancy. Fancy, fancy. Så kan vi gå videre bort her og se at vi har da en fin senglampe, vi har en telefon, vi har en vekkerklokke, og vi har da The Holy Bible inne i skolen her. Yes, den er på plass. Før vi skal legge oss. Altid. Her har vi da fin art. Det er da Texas Originals. Litt mer gjenkjent. Det er jo fint å få med. Og her har vi da et bad. Vi kan jo først vise da walk-in closet som vi har her. Her har vi masse hengere, og vi har koffertholder. Og masse hylleplass, hvis du ønsker det. Og her er da badet med vask og hårføner, fint speil, fin pyntegreier oppi taket. Ja, det er fint. Og det følger med masse såpe og stasj. Og her inne har vi da toalettet. Ja. Helt original amerikansk toalett. Vi har en dusj med en fantastisk dusjforheng. Texas style. Og vi har et bathtub og en dusj. Så her kan vi ha en liten jacuzzi. Litt da. Noe spennende. Oi, oi, oi. Her har vi da enda et bad, og vi har walk-in closet. Ja. Og vi har da også enda en toalett. Med enda en brun dusj med et brunt forheng. Ja, drypper litt da. Det er fint. Her har vi da Mexican style door. Texas, vet jeg. Og vi er i Mexico, og vi er i Texas. Så. Så. Det er bra. Her kan du gå gjennom vedrørene. Supert! Her er enda et master bedroom med brune sekker. God dag, god dag. Velkommen til Texas. Takk, takk. Ikke Mexico. Her har vi også fine malerier. Ja, kjøleskap. Kanskje ikke maleri, men... TV. Det er jo Kenbo-maleri. Se på den da, den er fin. Så har vi... Det er en utgangsdør, og vi har da... Inntil låven vår, hvor det har masse kyr som står og lager melk og sånt til oss i morgentiden. Også ikke glemme det... Goodies! Complimentary! De der skal Fredrik få lov til å kose seg med. Yes, nattmat. Det er sikkert visst. Det gleder han seg til. Ja, ja, ja. Her ligger det også en stor dollarseddel. Som også da inneholder menyen til restauranten ved siden her. Som vi spiste på tidligere der. Og da spiste vi
Treat yourself to very special Big Texan filet 16 ounce, double cut the most tender and delicious filet you will ever experience. Nice? Nice, det var bra. Det var helt sikkert. Ja. Yes, nei, men da... Ja, men da får vi bare takke for oss, og følg oss videre på neste PM The Cribs. Peace out.